Hva gjør vi nå? Mario Kart! Hey! Meg og mine venner, Adrian og Theodor, har hatt en hang-up på Mario Kart! Hey! det siste halvåret. Mario Kart! Etter at vi flyttet sammen, spilte vi det jevnlig hver uke. Dette er to av mine aller beste venner, og når jeg nå ser tilbake på tida der vi bodde sammen, skiller Mario Kart seg ut som et av fundamentene i vennskapet vårt. Vi spilte det etter å ha suttet lange dager på lesesal, vi spilte det på nach, og vi spilte det hver gang vi fikk besøk. Det føles litt teit å si, men Mario Kart har gitt meg noen av de beste minnene i mitt liv. Og det er rart, for det er et helt jævlig spill. Premisset er at man kjører små biler med figurer fra Mario-universet, og underveis plukker man opp våpen og hjelpemidler man kan bruke for å få en fordel. Og disse våpnene er grobunn til så jævlig mye smerte. Ikke bra! Ikke bra! Ikke bra! 2020 ble det utgitt en rapport som rangerte Mario Kart som det mest stressende spillet i verden. Spilleren målte en økning i hjerteraten på 32,8% og hadde en maks hjerterate på 111 slag i minuttet. Den statistikken tilsier at Mario Kart er livsfarlig hvis du er 132 år. Stressnivået skyter ytterligere i været, og man gidder å vedde om ting mens man spiller. Popular in fraternities, Mario Kart. We were thinking maybe we should add like stakes to it. Noe mer Theodor ofte gjorde. Ja, hva skal vi vedde om det, Theo? Det var en vakker måte å spice opp hverdagen på, når alt annet var grått. Ok, jeg skal kaste egg! Du kjørte inn i meg! Men ingenting varer evig. Theodor skulle flytte ut etter høsten 2020, og fra da utover ville vi bo i forskjellige byer. Hans avskjed ville innebære både tap av en nær venn og en verdig Mario Kart-konkurrent. Jeg måtte finne en måte å forevige vårt rivaleri på. Derfor inviterte han til ett siste veddemål. Det var på tide å avgjøre en gang for alle hvem av oss var best i Mario Kart. Dette er filmen om meg og Theodor, og Mario Kart! Hey! Go, go! Mario Kart! Hey! Det tar på kua! Ikke! Ja! Ja, hva skal vi vedde om det, Theo? Det er Mario Kart-turneringen. Ja. Det må være litt tyngde i det, altså. Siden det er liksom siste omgang. Ja. Hvor flaske vin? Ah, Tittelen? Tittelen er for første. Tittelen? Det var litt mer enn min flaske, da. 500? Ja. Ja, 500 spenn. Og en liten forpliktelse i tillegg. Et eller annet sånn, kjøp en liten gave eller gi et kort. Men Ja. kanskje neste gang når vi kommer på besøk, så må man kjøpe en flaske vin i tillegg da. Til Ja. pannelapp. Ja, for da kommer Ja. det liksom på ny, ja. Ja. Jo da. Og reglene da? Vi må ha mange runder da, så det blir føler liksom, ja ok, men han var bedre enn det tar. Baneturneringen, Ja. og så best av 5. Med tilfeldige baner? Ja, Ja. tilfeldig bane. Ja. Og Og best av 5? Best av 5, ja. I settet liksom. Theo? You're on. A-tall. det første dere må vite om Theodor, er at han er mye bedre enn meg i omtrent alt. Han får bedre karakterer på studiet, han er flinkere på gitar, og han kan mer om politikk og økonomi og hvordan verden funker enn meg. Men vi har det ganske mye mellom bar da. I tillegg så er han 2 år yngre enn meg. Theodor gjør ingenting halvveis. For å bryte en lov, og så kan du ta til en domstol og si at denne loven bryter mot grunnloven. Så dersom det blir innført for eksempel et EU-direktiv som man vet strid mot grunnloven, så må det først liksom være det tilfellet at det foreligger noen som føler seg rettslig berørt av det her. For å vinne over han, så måtte jeg lære meg å tenke som han. Derfor inviterte jeg vår fellesvenn Raman, som har en historie han mener kan kaste lys på Theodor sin. Ja vel! Ja, velkommen. Tusen takk.
Raman, du mener at du var der da Theodor liksom fikk sin gnist for Mario Kart. Hva var det som skjedde der egentlig? Det som skjedde, det var at en sommer så jeg og en vennegjeng av meg, da, vi var på en hyttetur. Og det er ikke en vennegjeng som Theodor kjenner egentlig. Men han var bare tilfeldigvis i byen, og så spurte han sånn, er du gira på å bli med? Og det var han. Så hadde vi en drinkkveld hvor alle skulle lage hver sin drink. Og vi var sånn 13 stykker da. Så det ble veldig mye sprit. Så sånn, vi merket det sånn klokken 7-8 på kvelden at Theodor begynte å skli ut. Så klokka var sånn, det var sikkert sånn 2-3 da. Og Theodor var der fortsatt, men han hang etter liksom, han slet med å følge samtalene. Men på det punktet her, min vennegjeng er veldig glad i å spille Mario Kart da. Så vi spilte Mario Kart, og så var Theodor sånn, kan jeg være med? Og da sa vi at det er kanskje ikke en så god idé, fordi når vi spiller Mario Kart på hyttetur, så spiller vi en lek som heter Drink and Drive, hvor du må tømme en enhet da, mens du kjører. Ja. Og Theodor var veldig full fra før, så jeg tenkte at det her burde vi egentlig ikke gjøre. Han skjønte jo ikke at sånn, for oss, Mario Kart er liksom way of life da. Vi har alltid spilt Mario Kart. Ja. Så vi gruste jo Theodor. Første runde så gruste vi Theodor. Han måtte ta straffeshots da, hvis vi taper. Vi begynte å erte Theodor da, så var det sånn, se, jeg kjører med føttene, og vi slo fortsatt, vi kjørte liksom et bind for øynene da, når en annen var sånn, kjør til venstre, og vi bare erta Theodor mer og mer da, og på et punkt så han bare besvimte, han drukket så mye, han bare sovnet i sofaen. Det her høres jo ikke ut som min rival i Mario Kart, Theodor. For å få svar på det så må vi må spole frem et par måneder da. Vi er tilbake i Bergen. Theodor har bursdagsfest da, i denne leiligheten. Jeg pleier å dra ganske tidlig hjem fra fest da. Jeg pleier å dra som 11-12. Og alle har bare vært ganske cool med det. Denne kvelden så er Theodor veldig på at jeg skal bli lengre. Sånn når jeg prøver å dra, så begynner han begynner å klage da. Og er sånn, kom igjen, det er bursdagsfesten min, du burde bli. Jeg tenkte vi kunne nasje sammen. Så tenker jeg, ok, det er bare hyggelig. Så jeg blir da, klokken blir 3. Jeg har drukket veldig mye. Jeg er ganske full. Og så ser Theodor på meg. Ja, han gir meg blikk og han bare sånn, du Raman, du vil ikke bli med opp på loft og spille litt Mario Kart? Og det her er jo en kjempedårlig idé. Så går vi opp på loftet og begynner å spille, og Theodor kommer på førsteplass. Hvert eneste løp. Vi kjører sånn 3 køpper, og han scorer på førsteplass hver jævla gang. Da. Jeg blir jo døddrukken, fordi jeg må shotte hver eneste gang fordi jeg taper for Theodor. Det som har skjedd her, det er at når Theodor har gått hjem fra den hytteturen, så har han funnet ut at roomien hans har en Switch. Og da har han begynt å spille Mario Kart hver eneste dag. Og blitt bedre og bedre. Og til slutt så er han blitt en mester i Mario Kart. Og så har han invitert meg på en fest. Fått meg til å bli lengre. Bare så han kan slå meg i Mario Kart og vise at han har blitt bedre siden den hytteturen. Jeg husker sånn, da jeg tappte det 6. løpet mitt på rad, da tenkte jeg sånn, nå har vi skapt et monster. Hva er det vi har gjort? Ja. Hvis dette hadde vært en hvem som helst da, så hadde jeg bare hørt en historie med en som spiller Mario Kart en gang. Han er dårlig, og så spiller han det mer, og så blir han bedre på en måte. Men i og med at det er Theodor, tror du faktisk var en liten hensikt? For Theodor Karlsen så er det én ting som er viktig med Mario Kart, og det er å vinne. Ingenting er viktigere enn å vinne. For meg er Mario Kart noe annet. Her er mine dansetrinn. Det første vi skal ha her handler om fritidsproblemer. Vent til jeg kommer ut, gutter. Eivind, du har 5 stykker inn i målområdet. Mamma mia, here I go again. Wow! Mamma mia! Det der er meg og mine venner da vi var 10 år. Kjenner du igjen melodien? Jeg er klar. Da jeg vokste opp, likte jeg mindre fart og spenning enn de andre guttene, og hang mye for meg selv.
Når jeg nå ser på videoklippene fra den tida, så blir jeg flau. Selv om det ser uskyldig ut, husker jeg godt fra da at det var en gutt med enorme usikkerheter. En helt rød side. Jeg har alltid vært selvbevisst og sensitiv, og det har derfor vært vanskelig å danne tette bånd med andre. Men hvorfor er jeg her egentlig? For barndommen har jeg i grunnen bare en god venn som jeg fortsatt henger med, mens våre jevnaldrende var ute og spilte fotball, eller slåss, eller hva det nå enn er gutter driver med. Eller hva det nå enn hun har der. Hang vi mye for oss selv, spilte Mario Kart Wii og gjorde andre ting. Hva er det på hodet mitt? Den gang da følte jeg meg unormal og utilpass, men på TV-en så man serier om studietida og livet som ung voksen, som kom med lovnader om at det var greit å føle seg utenfor, fordi man alltid finner sine folk i studietida. You're afraid you don't fit in. You're afraid you'll be alone. Great news! You share that with all of us. Mens jeg vandret rundt alene i Kristiansand, forvirret i mine barndomstanker, tok jeg til å drømme om denne fjerne fremtida. Og tenk, nå lever han. Og jeg ble så heldig at jeg flyttet inn i en toppleilighet på Nordnes med 3 gode venner, og alle elsker å spille Mario Kart på nach. Nå har jeg forsnakket meg, men poenget er at det virker som om Theodor bare ser seier og kløkt i veddemålet, men jeg ser en markering av at livet blir bedre, at han 12 år gamle Eivind som bare ville sitte inne og holde seg for seg selv, som følte seg sær og teit, han hadde bare ikke funnet sin flokk ennå. Veddemålet var for meg en forsoning med min fortid. Dessuten var jeg lei av at Theo var så mye bedre enn meg i alt. La meg gjøre et tankeeksperiment for å illustrere hvor viktig den rene seieren også var for meg. Tiden vår er begrenset. Hvis du jobber 8 timer hver hverdag med 4 uker ferie, får du om lag 2000 arbeidstimer i året. Her er 200 prikker, hvor hver representerer 10 timer. Hvis du fra disse 2000 timene tar bort overfladisk arbeid som ikke blir brukt til å skape noe, altså lesing, se forelesning, delta på seminar, tar bort administrativt arbeid, korrespondanse, skrive referat, planlegging, tar bort pauser, lunsjer, prokrastinering, tar bort alt som ikke retter seg mot å jobbe på dine viktigste prosjekter, finner man ofte at man står igjen med ca. 200-300 timer i året. Ditt viktigste arbeid koker altså ned til bare et par 100 timer i året. En seier over Theo var så viktig for meg at jeg brukte noen av de få verdifulle timene på å gjøre dette. Så nå må jeg gå og legge inn hardtrening. Ok, så man har et par viktige valg da. Og det er først i karakter, hvor du går på vekten til karakteren. Du ser disse her 2 har helt forskjellig vekt. Ikke sant, se her, nå bommer jeg på denne, og da får man mye mindre fart. Jeg øver mot deg. Jeg øver på banen du er flink på. Ja, den der slår jeg også på. Ja, du gjør det. Og det verste med det er ikke at jeg tok ut tid til å øve, men det var helt forfeilet, for da dagen for veddemålet kom, så var vi begge bakfulle. I dag er dagen, veddemåldagen. Vi hadde en liten masterfest i går. Her kommer Nanna! Her kommer Nanna er vi glad i Bergen her vi bor. Men nå til Oslo hun skal dra sted med han Theodor. Vi feirer deg med toget man kommer, og den kvelden skal vi. Vi er ganske bakfulle hele gjengen, så nå handler det om å på en måte gjøre riktige forberedelser da, for å være i gang. Så nå skal jeg gå og klippe meg, sånn at hår ikke faller i veien for mitt syn. Og så skal jeg gå og trene for å få litt endorfiner som skjerper hjernen da. Theo tok lettere på fyllesyka. Drikker du øl før kampen? Stenger for meg på sopp før jeg vinner. Forberedelser til tross. Dagen gikk, og til slutt var tida kommet. Det var stille i leiligheten. Julefreden sank seg over hele Bergen by, og på loftet satt meg og Theodor i gang mitt livs viktigste veddemål. Jeg har ikke tenkt sånn før jeg så. Mario Kart!
Reglene var enkle. Vi skulle kjøre best av 5 runder, hvor hver runde omfatter 6 tilfeldig valgte baner ut av de 48 banene i spillet. Theo spiller som Donkey Kong, og jeg spiller som Adrian. Mer enn det trenger du ikke å vite for å kunne følge med. Som Mario selv sier, Here we go! Ja, eller videoen av første runde har forsvunnet. Men jeg tappte veldig klart. Det var åpenbart at Theodor var mer i zonen enn meg, noe disse klippene viser. Theodor tok selve racet mer alvorlig enn meg, og det var på tide at jeg gjorde det samme. Jeg kunne ikke sitte som en slask slik jeg hadde gjort i første runde, så jeg satt meg rak i ryggen og klargjorde sinnet, for nå var det på tide å ta tilbake. Etter 3 baner leder jeg suverent, og jeg trengte bare 1 seier til for å være sikret sett poenget, med 3 baner igjen. Utligninga var i sikte. I bane 4 leder jeg inn på oppløpet, men så... Blått skall, ja. Når en spiller får et blått skall, flyr det direkte opp til førsteplassen og dropper på han som en bombe. Førsteplassen kan omtrent ikke forsvare seg mot blått skall, og oppleves derfor veldig urettferdig. I tillegg er sannsynligheten for at en spiller får et blått skall minimal. Oddsen for at blått skall skulle dukke opp rett før oppløpet er derfor frustrerende liten. Frustrerende for meg, ekstremt heldig for Theodor. Men jeg hadde fortsatt sjans på neste bane. Nei, Eivind! Hva i alle dager? Fuck meg, ass. Eller ikke. Plutselig var settet jevnere enn forventet. Med 1 bane igjen av settet ville det bli uavgjort dersom Theo vant. Jeg kunne ikke la det skje. Det var klart for siste bane i runde 2. Du tar den siste plassen. Theodor tok igjen sisteplassen, og fikk med det den mest overlegne seieren i veddemålet så langt. Settet ble derfor uavgjort. Inn i 3. runde hadde det blitt klart at gudene ikke var på min side, men jeg hadde ikke mistet troa likevel. Så fikk vi se første bane i 3. sett. Samme bane Theo akkurat hadde knust meg i. Dette kom til å bli vanskelig.
Sistemann, kom igjen! Han tar slaveren, han vinner da. Nei, men jeg har tatt ned. Det var close. Shit, ass. Så tatt en slaveren. Jeg burde ha bremset ned med en gang det blåser. Etter 3 løp leder jeg, og neste bane er en jeg vinner på hver gang. Bare se hvor bra jeg kjører denne svingen her. Igjen leder jeg inn på oppløpet, men så kortslutta hjernen. Eivind! Oi, hva skjedde? Eivind! Den der hadde du egentlig. Ja, det! Hysj på det! Og da begynte jeg å tenke som Rune Andersen gjorde under Start FFK i 2005. Nå det... Vi får ikke hjelp noen andre steder fra, i alle fall, for å si det sånn. Og da begynte jeg å miste troa. Og de 2 siste rundene i settet gikk deretter. Enda et? Ok, ja, det kommer til å treffe han ikke tidsnok. Men mindre om vi treffer banen først da. Han blokkerte det med var banen. jævlig lurt om meg, ass. Ja. Jeg kjørte i banan. Fuck you. Her, ass. Han ble ikke truffet den. Jeg kan gå med på det. Nei! Det var close, ass. Men jeg har fortsatt 1 poeng. Ja, jeg hadde fortsatt 1 poeng, men siden vi spilte best av 5, og Theo nå leder 3-1, var 4. runde potensielt avgjørende. Dersom Theo vant han. Jeg på min side var ganske nedbrutt, men det ene poenget holdt meg fortsatt i matchen. I gode historier er dette slutten på andre akt. Det er når Karate Kid har skadet kneet, og alt håp virker ute, men han likevel velger å slåss. Det var på tide for meg å reise meg som Karate Kid. Ikke bra! Nei! Eller ikke. Det var vondt å tape. Jeg var faktisk på gråten. Jeg er nesten på gråten, faktisk. Det er så frustrerende. Som et barn som føler seg urettferdig behandlet. For Theo hadde hatt så mange snevre seire. 2 ganger hadde han truffet meg rett før mål og tatt innersvingen. Ikke bra! Nei! Fucking hell. Men til syvende og sist så var egentlig ikke veddemålet det viktige. Takk for mange gøye runder. Det var Theodors siste kveld hos oss. Og Markus hadde lagd pinnekjøtt og hyra inn til intimkonsert. Og vi hadde vår egne lille julaften. Etter en lang kveld så sto vi opp igjen med bare 3 timer søvn for å ønske han adjø. Sene kvelder, 4 stjerners middag, felles frokost og Mario Kart. Alt var plutselig over. Under slike omstendigheter kunne jeg ikke bære nag mot han. For tapet av en venn er større enn et tap i Mario Kart.
Mario!